lite koselig fritår, eller er det? Båtmotorer er vanvittig fascinerende. For det viser seg at eierne motor ofte ligner på motoren. Tenk bare på Onedin i Onedin-linjen, som på en måte ligner på en seilskute. Og Marianne, som er penere enn alle fra Oslo, hun er en nydelig tøyeste mariner. Mens Øystein eier en Archimedes pentamotor, som på en måte liksom har briller og er liksom firkantet på samme måte som Øystein er. Men det som ofte forvirrer folk, er motorene Jonsson og Øyvind Raude, som er to helt like motorer, men som ser forskjellige ut. Og akkurat det der er det mange som dessverre ikke får inn i skolten sin. Men du skjønner det, Vidar, at jeg leste en artikkel om Jonsson og Øyvind Raude, og der stod det at de er helt like. Nei, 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 du tar feil! Samtidig argumenterer du vanvittig dårlig. Du er barnslig, og så ser du vanvittig dum ut da når du sier det du sier. Men Vidar, Jonsson og Øyvind Raude er den samme motoren. Det er bare designen som er forskjellig. Hallo, Jan Tore, er det noen hjemme der, eller? Hvor mange ganger skal jeg si at jeg ikke gidder å gjenta flere ganger at Jonsson og Øyvind Raude er to forskjellige motorer? Du tar feil, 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 pluss at du er den dårligste til å argumentere hele solsystemet, hele Erndal, hele Froland, hele Bjørberg og hele Øyestad-distriktet. Vidar, hvor skal vi nå? Jeg skal bort på rutebilstasjonen, men jeg vet ikke hvor du skal inn. Jeg skal ikke til rutebilstasjonen, men... Ja, det er bra! Kanskje en tur bort til Øystein, eller... Kanskje vi ser... Ikke det, men... Rude og Jonsson for selv, eller liksom... Kom og nok her! Det ligner på veien av de små hjernene deres! Men så far, at det har jo ikke... Det har vinger da, det har jo ikke vi der hvor det er. Eller så ligner en god del, eller... Mornings. Pluss, at dere er ikke beste kameraten. Sånn som vi der. Idiot vi der. Ja. Ja, det har vært så varmt og godt da. Ja. Nydelig temperatur, godt badevann, og ja, det er jo fantastisk. Og nå er vi jo langt ut mot kjære bussjåfør, har du tenkt å stoppe det og ta opp for andre kommuner? Ja, ja, vi skal stoppe og ta opp en hel motor. Kan du plassere de der nede, så kan du sperre der oppe for oss, Fjernål? Nei, vi kan ikke det. Vi må nok benytte andre tasje også til våre passasjerer. Har du ikke tenkt å gi oss særbehandling? Det kan være lettere å starte hvis du bruker sjokken. Sjokken? Hvor er den henne da? Jeg vet ikke hvor sjokken er. Silla, er det fra Oslo, eller kanskje Bærum-Blærum til og med, eller? Begge deler. Begge deler? Den kommentaren kom kjapt, du. Flytt deg her, så skal jeg starte opp her for deg. Sånn, du. Skal du se? Ja, ja, ja. Det er ikke verre enn det. Har du sett på det bildet jeg viser deg ut, Kjell Olav? Se på det bildet! Jeg får se på det senere, jeg har ikke anledning til det nå. Tenk på den fotografen du, vært helt oppe i ansiktet til Mike Tyson. Se der! Hei, Jenno. Han er en vanvittig bulldoser, vet du. Ja, jeg tror du skal sette deg ned nå, så skal vi snakke om det litt senere. Har du bukser noen gang? Har du vært bukser? Nei, jeg har ikke det. Nei. Jeg banket opp en 14-ung fra Folon. Det var på messa, ikke sånn han. Nei, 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 allerede nå gjør du feil, du din Oslo-idiot. Du! Bendix, hvis du gjør sånn, så blir prosentandelen du har ikke noe kontroll på blandingsen, ikke sant? Først må du ta ketchup oppi. Ja. Er det heit? Ellers så kan du risikere, hvis det kommer litt lite da, så blir det jo nesten ikke noe ketchup, da blir det jo ikke noe blandings. Da blir det jo en slags sånn sennep. Å nei, takk for det først. Kosta, du er ute og vanker med Oslofolk da, sier Jan Tore. Er det flaut å prate med Oslofolk, det, Peder? Ja, det skal jeg love dere. Du har aldri gitt å prate med noen fra Oslo, du, altså. Nei. Ikke bare fikk betalt for det. Hva er det du gjør akkurat nå, da? Akkurat nå, så... Jeg sitter her og prater. De katter, den lekte jeg satt på, den ferdige var hodet på plass. Det er ikke så dum allikevel, den leks.
Olav, det var det. Ja, nå var vi kommet til Oslo. Du, er det mange feite folk i denne byen her, du? Nei, jeg tror ikke det noe mer her i denne plassen. Ikke mye tjukkasser, altså. Nei, ikke noe spesielt tjukk. Men det kommer i hvert fall til å le og le alle de rare folk, da. Det er så mye rart, det er så mye rart at det kan le deg igjen. Helt sikkert. Olav, ses klokka fire. Det gjør vi. Ja, mornings. Ja. Hei, ja. Olav, se på det vanvittige systemet. Og han sommerjenten, han var en fantastisk fram. Og det var jo en grunne der, ikke sant? Men jeg hadde ikke si det, for jeg var litt på snurring, så hadde jeg drukket en slalombruse. Rappen ikke snøte og en slalombruse. Vet du ikke det? Jeg skal velge. God dag, min navn er Ivar Stangnes. Jeg har 1000 spørsmål. Kanskje 1000 på 1000 spørsmål. Nå skal vi der, ikke sant? Ja da. Ja, da. Nå spør jeg. Sånn da. Ja da, det var det. Åh, har du en brett kjøle av deg, Håvind? Vittig. Fordi Even Rude Jonsson-problematikken er preget av følelser og frustrasjon, kommer de sikkert til å oppleve mange av mine spørsmål som både personlig og ikke minst provoserende. Kan du begynne å lure da, Bendik? Når de slutter å produsere en så god brus som peribrusen tross alt er? Hvis de slutter å lage peribrus, hva blir det neste da? Kanskje de slutter å lage pomfri også, ikke sant? Jan Tore? Mm. Siste mann ute er Pedi fra Froda. Her er det som en støy og Bendik. Du kommer til å frøse av deg, lille Bendik. Kom igjen, er du pyselig? Hva det sier du? Nå er det målbåten du fritt. Se her, Bendik, se her. Bendik. Nå skal jeg kjøre det, så jeg glemmer deg. Jeg har også støttekontakt for en liten gutt i Andal. Han er veldig glad i alt som er sånne ting, ballonger og hvordan da? Ja, nettopp. Og de sånne nøkler, han er mye nøkler, vet du. Mongoloid, jeg har alltid nøkler du driver og dasker rundt med. Nei, vent etter, mamma! Kom igjen! Han var sikkert! Han er ikke mamma slått med deg! Høy, de kapper for et råd! Vel, det er 5 minutter til bussen går. 5 minutter! For en gjeng. All right, da rekker banen dit med for Erndal, så får siltet ut her. Erndal, rekker banen. All right, dere skal få disse effektene. Dere kan sette dere i første utdase. Da vil det bli servert, god mat og en hyggelig miljø. Mens dere to kan bare gå opp i første utdasen, legge dere langflat på gulvet og være helt musestille. Et knyst fra dem ikke er der, så han ligger en langflat på hjerten. Holde for Bendix! Du kan ikke bare... Jeg er ikke sånn! Jeg ble... Det var litt deilig, kanskje. Jeg ble litt... Både nysgjerrig og smigret, det skal jeg innrømme. Men jeg er ikke sånn, ikke sant? Jeg er ikke sånn! Fytti katta! Jan Tore, vent da! Jeg misforsto! Fytti katta! Jan Tore! Fytti katta! Så jeg har altså vært i Oslo og fått svar på dette vanskelige spørsmålet som har bunnet og tvunget og ødelagt kommunen de 10 siste år på grunn av konflikter mellom person og person. Barn mot fedre, fedre mot sønner, kone mot døtter og alt det der, som har gjort det vanskelig å leve. Svaret er altså, Even Rude og Jonsson er den samme for Toren. Ja, Even Rude og Jonsson er den samme for Toren. Det var en god idé. La oss gjenta et hverandre og glemme alle så. Even Rude og Jonsson. Even Rude og Jonsson. Er den samme motoren. Er den samme motoren. Tilgi de som tvilte.
for et eksperiment. Ingen reaksjon. Bra, lille Jan Tore. Nå kan du godt gå ned igjen. Bra. Så jeg er lei for at jeg misforstår det. Håper at alt er bra med deg, at du får en fortsatt fin sommer. Hilsen, Benny. P.S. Hils Peder fra Froland og si at han er den eneste jeg kjenner som har IQ identisk med skolenummeret sin. Det er det samme motoren. Hørte du ikke hva jeg sa? Evin Rude og Jonsson er det samme motoren. Du har det rett, og vi er vennjen. Hei, seng, gi meg litt pomfri, litt brentkvikt. Få denne vanvittige Oslo-smaken. Jeg vil ikke kalle det pomfringeren, du. Du, Vidar. Det da. Det er noe jeg spør deg om, Vidar. Ja, min beste venn, Jan Tore. Hva er det for noe? Hvis to motorer heit like sånn som Jonsson og Evin Rude, kan de passe sammen da, hvis jeg skjønner hva jeg mener? Jeg skjønner hva du mener. Og det kan de ikke. Det skal være en båt, og en motor på hver eneste båt over. Aldri to motorer på en båt. Du, Vidar. Hvis en motor bare liker å være sammen med andre motorer, så ikke vi sitter på noen båt i det hele tatt, så er vel den motoren helt all right, da, Vidar? Ja, så klart. Når vi skal starte marina, vet du, Tore, så skal motorer stå sammen. Det er kalt utstillingsmotorer. Og vi trenger motorer som liker det, skjønner du. Selv om så klart de fleste motorer skal stå på båter, så både tolererer vi og trenger vi motorer som vi står sammen med andre motorer på marinaen. Det er viktig å få med seg. Men den marinaen du sikte til, da vel? Ja, det må være Jan Tores marina du prater om. Nei, du, jeg kan få beskjed fra borgermesteren her, du. Alt dessverre ikke kan hette, for det kommer ikke noen kunder. Så den må hete Vidars Marina. Du, dessverre, det kom en kontrabeskjed fra lederen for Trygde Sosialetaten om at Vidars Marina er verdens styggeste navn, hvorfor vi så øyeblikkelig. Vent litt. Oi, nå hørte jeg akkurat en melding her. Hva da? At jeg tror jeg kvås.